ta man tåsar så ska man alltid lenda og lofta tingum vi Guds åre. I samband med at her som vi tåsar om at kristen i det takka lot i heimsins svasse og glantre løgje. Jeg nevnte jøl ved løtjen, jeg nevnte til sinja jølen, sinja nudjarjen og alt det her. Og så hugser jeg tankene og så det, altså, man ser i fjeldene, man kjenner hver tryggvande, men det er unga mån av dem. Og til vantryggvande øyelig hampelig, og til tryggvande øyelig verslig. Og her møtes de. Og arm i arm, krøtje arm, og så sitter de sånn her, og vi stauren smøyle sinja 30 verslige sanji, for sinja tar noe ari inn. Og mer enn andre for spiller med er tryggvande. Og andre for folk som sitter her er tryggvande. Og det halder det oppe. Jeg vet at folk vil dessverre mer, de som vilja det her, og vilja heva det så. Det finnes folk som vil heva det så. Jeg har det tåre rødder. Jeg forstiller meg, hvis jeg tar seg i tannpersonen, så har jeg tøvnaleie vært så. Tannpersonen, så har jeg tøvnaleie vært så. Jeg vet akkurat hva rørest utkom. Ja, men sure, vi der og ljøs og salt i heimene, vi kunne ikke krekva ljøse, vi kunne ikke at det her gøymokken, så nytt av det ikke. Jo, her vil det svære atter vi Jesu åren. Tid er jo salt i herrene. Men om saltet har vi mist smaksøyn, vi kvarjen skal det ta være salta, til hian fra ikke godt for en eka utan å være kastet ut og være trakk under mannaføtter. Og eisne at det er tid til ljøs heimsins, en stavur som setter an i fjallet kan også være fjalltur, og jeg heldur kvarja menn og kjersta ljøs og sette det under et kjeppemål, men også en ljøsastekka. Men til skoin ikke inn i bygdhusen av Stronton. Her skoin et annet ljøs, det er ikke Guds ljøs. Og tid halda det oppe, det er det som jeg sier. Det kommer ikke til at det her. Hetta menas altså vi at skoina for Jesus, som han sa ljøs, så skal du skal rønsast. Det var nekka som, hvis man lærer fra Gamla testamentet, så fører prestene inn i tabernakle kvann morgon og tar skulle rønsa vøygen og køra mer olje av. Rønsa vøygen kvøy, for det skulle brenna røynare. Og der tog jo jomfrutnar, det er sånn drøsnum til trimma av vøygen. Trimma av lampersunna, til trimma vøygen, til at vårt hal og igjen skapa han til trimma, klippa sin drevnen og røyna på det brennater. Hva det er til? Til å rønsa seg. Til å ikke skytte skal være. Ikke skal være som får av flammene. Og hva får av flammene? Jo, alt av heimene får av flammene. Saltgjæreren er til at heimeren ser til og du har en ekkelig salta vår personer. Salta vår personer. Hvordan er du til? Sagt du, salt er nekka her, og til å bevara nekka her som spytlist utan salt i her. Til å si at saltet skal avvirka det her som annars råtnar. Og hvordan gjør vi til? Jo, til vi at varvøyda smatchen, varvøyda saltuna, og ikke lagt at det renne ut og blive til åndsje, så at vi ikke har salt og økken langer. Hvordan gjør vi det? Jo, til vi at vi gøymer okken, varvøyda okken. Det heter andalit. Og jeg mener så vi heimeren ser okken, vi er jo i heimen, men vi er jo ikke av heimenen. Og tog måtte ikke være sånn at heimeren drever okken nyer, at det er egentlig ingen måneder. Ingen måneder. Det er jo vurst å være måneder da. Det er vurst en måneder av som salten og halvråttene kjøten.
Det först en månad tog. Och den varvöjdande kraften ut till att vidare salt till att heimeren ser okkur og skal få ilt av okkur egentlig. At vi så ørvise og så røyne så høylav. Ta jeg det være, ta varst du vel. Det parter at vi tog videre salt. Det er å halda etter. Ting gloja og gloja, det spittlan. Det at det gloja langer. Men vi halda etter. Hvor halda vi etter? Så vi har sannløkens år. Vi vet hva sannløkken det egentlig at vi får akkurat salt fra Guds år. Vi givne at vi er standhaftig og standføst, og givne halda fast ved Guds år og halda panelfunderstein fire. Vi har en psykolog og en preste og en politiker og bla bla bla. Til årsvarslene tjåkon i meg manna snakke om okkar arbeid. Skal det være så, det rett det så har vi kvett okkara røtter. Hatt jeg sett så en 2003 som jeg flyttet hjemme. At hatt man ferdig gjøre, og i stedet for at finne seg likla år, og i skriften, i 5-6 likla år, hette det som vi stand av. Hette det. Altså fra nå av og alt tog. Og vi vil være omgående vika i bortsfra tog. Det hadde du gjort hvis du hadde forstand på et land. Kristelige lustare og hitjarafenda og blakross og kris og kvettvøyde, alt det blir mer og mer liligt og mer versligt og gonger og partnerskap vi land i løgtinge og tvorst. Jeg hadde begynt som kristeligt arbeid, men nå har vi strikket kristeligt ur undertitlen til at annars finner vi ikke penger fra landstøyene. Fra landen. Man har sett Jesus for penger. Til Judas. Og også heter ljøset som man tåser om, man setter det ikke under en kjeppemål, til å si, hever du ljøset, så krekker du det ikke. Når du letter til ljøset, du hever skoina. Ja, men så må du slippe skoina. Og han sier her at du setter det i kjeppemål, og i en ljøsastek, at du lytter det opp. Og en stavur som setter av en fjallet kan ikke være fjalltur. Han høgt oppe og sitter her en stavur her, og det ikke som krekvaran til å si trø og grauer og en deler, men han omanfyr til vanlig, du sørst, og her han bøyer der. Ja, så sast han. Og det såløs når, og det alt om vittnesborden, det at vi tryggvande, og hvor vi tryggvande, og det pågå av Jesus, og det det som skal littast opp, og ikke køvast. Men det mer fyrir kommer til at det er køft, og det gonger hånd i hånd ved heimen for nekv, og det en vandig uttøy. Og Jesus avværer til at saltet misser sin saltløyka, så dog det ikke nekka enn å trakke ut, og kaste ut og trakke under mannaføtter. Det at det tryggvande missa sina sannføringar. Missa sina sannføringar. En sambandspolitiker i Klaksvik skriver i en grøyn i Norrlysen om veltøyene i fjør. For nekve tryggvande menn som gengar for nekve etter prinsippen, det skulle dekka prinsippen ved å være mer semjesøkjande. Det akkurat det som vi snakker om. Altså, han tog ikke til nekka som helst, utan å kastar ut og trakkar under mannaføtter. Rasmussen i Klaksvik. Totalt saltleisur. Det hatt det som ikke dog til nekka. Og hatt det galdan 94% av de kristne politikerne i fargen. Tar saltleiser. Tar ikke mer salteier enn tar verslige. Og et løyte sinter.
Det bara till att du hickar på att du wash det som tryggvande, men saltet han saltar inte, alltså. Det är inte salt i ögonen. Kvöj tror jag tar upp i munnen. Tar löser inte. Tar sätter ljus under käppemal. Och det som så gånger fram och växer och dominerar till heimsens ande. Och allt råttnar mer och mer och mer och mer och mer. Så är det inte ljus och salt. Hver er det senter? Her har vi salt ute i kjolpen. Det sender også i understand i brøven Paulus her. Om at det var salt. Og ja. Du kan finne til Arne Djevist. Nei, finn det ikke. Samme kjell, ta det. Det var Kolosserbrev 4:6. Læt det tekra talo vera alvegis vi nøye. Krydda jeg ved salten. Ætit med å vita kvosso tid åttu at sværa kvarju manne. Krydda jeg ved salten. Vera vi nøye, men salt er ikke nekka naturligt eikjennet. At det skal kryddas ved saltet, det er a sværa ratt, det er a sværa vi rattvise og sværa ratt, poika til rattan stand, og ikkje djeva etter fyrir ronkun. Det er det som salt er. Det er at det var salt i seg sjálfun. Du måste ikke missa bort hva det er, sa du. Da jeg var ute i skåpen, så tog seg vi sjálvan pinsa pastoren i Betania, at han kloddan, en klodde av en ærarver, og en falsklærande drumpor av en ærardimensjon, som sier til at smale vever i Gamla testamentet, brøye vever i Nya testamentet, så snart koppat og öllene høtte. Nå, men må ta med og vende om. Og må pinsa han ut i skåpen, alle samler vende om. Han sier til at salt, her point, og i Kolosserbrev 4:6, merker humor. Han akkurat finnes jo en danska bibel, her står humor, det er tomt og nekla vel. Det er tomt og nek bedre enn nek anna. Så sånn halda der til at hvis ein kvar får en nødje idé og skriva til en bibel og gjør det ut og kallar den bibel, så er det også noe Guds ord, og det er en nuanse av det samme, og det er det slett ikke. At onkel halde ut og reiven i oss her, og kort en bok og kallar det en bibel, at det er slett ikke det som Guds ord, mener vi. Salt er salt, og det skal tøyast ut fra tøy hva salt er.
Vi salt, vi ljus, vi skulle skuina som vittnesborder. Ikke om okkur sjálve, jo, det skal eikjenne okkur òsne, hvor bor i okkur, men vi vittner om Jesus, vi skulle peika av han, løye ånder til hans herre. Det hva det vi skulle skuina, først og fremst. Og til at vi salt i heimen, det til at vi utan okkur så spillest alt. Det også nekka som stender i samband vi frafall i sørste tog at det nekka som heldur attur. Det som heldur attur vil halda attur inntil det var tidsi borser av vennen. Halt fram inntil Antikrist vir byrstur, så halda vi attur. Vi halda attur under frafall, det slipper seg å genga allan vetu, vi halda attur. Sådana test 2 6 og 6. Og nu vet jeg ikke hva heldur attur at han måtte være oppenbæra av det høysøyne. Hva heldur attur? Du har misgjera løndardømmen virkar langt, og innans han som nu heldur attur vil halda attur inntil han vil bøyndur borster av vennen. Til vit og halda anden i okkur som halda attur. Hvor halda av attur? Frafallen. Men frafallet gongur, og det ser man. Det ser man. Jeg vil gjøre det også verst for det at i vekkingar tøyen. Jeg har lyst til bøker om Hans Nilsen Hauge, ikke Hans Christian Hauge, jeg sier alltid Hans Christian, det er Hans Nilsen Hauge. Hvordan de var her, de heldt sammen, og de hadde bønarmøter, og de vidja kan annan, elska kan annan, og arbeid saman, og brøyde Guds rydde ut. Det er omkastan her at de tog lot i heimsins svasse. Men han sjår Hans Nilsen Hauge ble sett fast i 20 år, og eldren minkai, og da han kom ut, ta var det øyla nek mink, og ta var det færen at det var djeva etter her og her, djeva etter, sars du? Det tar man blir saltleiser, tar man djever etter for det som heimeren vil, det som heimsens ante vil, at du djever etter for du leter deg genga, du leter det var avvarskanna til, du djever vi, du er flott vi. Men så er det ikke tar man livet goden her. Så er det ting som man føler at det vil ikke, at det kan ikke. Det kan ikke at her, og det avvarskar alt ut vesen. Alt som det er. Og jeg har også hørt til sagt at og i andliga vaktum tøyen her som en vekking akkurat du er her som du hever fullt misjonshus. At en annen vekking så kan ein fære opp og halda en salta svavelrøyksprætiko og han kan tala om at ein hver er synd og det eneste du sars til tar trilla og du veist, du anga møtstøv i salen. Men ta i så flamman minkar og det her og det er andliga kaldar tøyer. Kjem så ein opp og heldur så mot hel og så alt svøk. Folk fra trampande ut og klamsa horar og kom ikke atter næsta kvöld og færa spytla de ut og bla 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 bla. Sart hva det her? Her var salt ut i sjálfun. Missa det saltet så då det ikke til nekka når det blekka ut og trakk under manna føtter. Hvor blekka det ut? God. Og hvor føtter trakka det under? Heimeren. Hvor du tar det blevet verre enn heimsens føtter. Det har vært det bedre at det omgang du kjent og sannløkans ved. Ja.
17 Peter 2. Fra 18. Det har tagit att tala mykjel uppblasande fafångdar år, heter menn som vilja lokka og vittløya til som akkurat blivit frelst. Det finnes altså folk som vilja lokka til ut og syndaløy vi attur. Tagit att tala mykjel uppblasande fafångdar år, det heter svikarprofetaner. Uppblasande fafångdar år, fafångd, det uppblåst, det bara vind, det bara hot air som man sier. Lokka tar og jøkken gyrndur kjøtsins, jøkken mykje teimaløse. Teimaløse. Anki teimar. Anki teimar, så at du teimar hev du av en heste. Du heldur han under boksle. Teimaløse lovløse. Altså her fralse, du slipper alt. Jøkken mykje teimaløse tar som rønt at du komast undan tøymen som liv i vittlo. At akkar komast undan tøymen som liv i vittlo. Tar lokka de ut etter her til. Medan tar lovat om en fralse, det tar sjálfur tænarne tja spittling. Til at av hverjen er med ivervunnen, av innan sama vil han fører i traldom. Så stendur, til at etter at det var komist undan dolkingun heimsins, sloppen bort ur dolkingun heimsins, syndaløgnen, Jøgnu kunnløygan til Herrans og Frelsarans Jesus Krist, ikke bare kunnløyga men kunnløyga til. Du får ikke bare kunnløyga God, du møter honom, du møter Jesus, han blir tøyn frelsar, du tidser møte i honom, du øyer han, du har haft å møte vi han. Du ikke bare finner kunnløyga han til å bli frelstur. Vera tar attur fløkter her ui. Det har lokkar ut at det har fløkter atter ut det gamla, og ivervunder. Og in 17 enden vil det verre til tøymen enn byrjanen. Hatt det. Det har lekkar ut og trakkar under mannaføtter, hvis du misser til en saltløyga. Så let ongan likvande slorskan hund komme og sige til her at det gjør han ikke. Du lårer mormor ut, til her til øyre skoina, men så skoina det slett ikke her. Til ljøs som skoiner her til hamsins ljøs. Til skoina slett ikke. Sars du, poenget vi salte til at det hever kraftene, og det er en kraft ut fra det, men det må ikke missa som saltløyga. Det må varvøyda. Det vil si at en parster av det blir strøyder av kjøttet her til å varvøyda kraftene, men vi må konstant få tilført av kraft og salt ur Guds åre og daglige livet gode nær. Så sånn har vi salt og jokken. Og så gengar vi, og de som vi kommer kontakt vi i jokken dagen, de salta vi. Og vi okkara nærvær og vi okkara åre, okkara vittnesbore. Og så videre. Og vi skoina. At det vi som skoina. Men det gjør vi ikke ved at halda hjelv i løtjen. Her som det kvart anna. Her som heimsens ande og Guds ande skulle jævnviast og at det her. Ja. Her har det givet dere vittnesbord iver. Det var en saltleis. Tid som har givet dere ut i at her. Og som man sier, ikke i fjaltene, andre hvor folk tryggvand. Og det burde slett kjørst at det. De skulle helt i en kristna konsert, en kristna sangløto. Er som en tro på i Østen var vi, og her det var Østen en andakt. Begge i samband med jævlene og i samband med nødja åre, her det ble bi og var signa og takka for åre og det her. Og ja, nå synes jeg fem sanger til. Jeg synes ikke 30 kristna sanger. Men lett det ikke være framførsla. Og lett det være om Jesus og til hans ære. Således merker man og vet at det er Guds ande som arbeider.
Guds ande arbeider ikke i hjelve løtjen. Slett ikke. Og at det kan bære fære fra ringen til verre. At det kan bære vestna. Det er tid av gjør sattmala vi deia. Tid av gjør sattmala vi heimsens anda. Hva samfunnet er ljøs og myrskur? Hva samfunnet er Kristus for Belial? Ja, tid halda til at det kan ha samfunnet. Og også det som synes jeg nødvendig år inn i bygdhusen av Stronton, det halda det samme. Tid er blind, tid er vittløyd, og jeg kan ikke annet enn spola etter det og vana til at anker skytter for det. Det er gengande skrapetjallingar. Det er mennesker som er her som lorster og blekar om man livet til og det genga til skoin ikke. Det er fotle lorst. Man har en god stand at det kunne møte, sette det på plass, slå av det kun, flanja det kun, smere det kun og vaska det kun, smere det kun salvo og egene og gjøre det kun så kjant. Hva det er ahaula og ahauliba, og i Ezekiel 16, som god tåg, og vaskar der, og fandar skittnar, han tog der opp, vaskar der, og salvar der, og letar i fynan kladna, men så Jack og en tog, så byrja der at hårast. Jerusalem var åndor, og Samaria var hin, og så håra oss der. Det hårast mot herran. Men det vil aldri vilja vigingen vit, vi drar besta tryggvann folk i fargen. Ikke munna jo. Det kunne talta sjálv, det kunne alt halt omtryggum, men det halt ikke omtryggum. Som vi sier, gengande skrapur djølvingar. En skrapur djølvingar er sjånt en vekkru som skrapar, men du var hva det mener vi. Det er mer som mennesker som dotto ned i flaure, og ikke har vaskat det, og genge ut og skulle øyda seg for å være vaska i godsbøten, og skuinande ljøs og salt. Nei, det er dotten ui kasten, og det genge vet du i pjatikon. Og det bare en stått tog etter, så var det blekka ut og trakk under mannaføtter. Og den søyten i enden vil verre enn byrjanen til å si at ja, som det Øysten Lyser trakk under mannaføtter. Hva er det for mannaføtter som tar geng av atikon? Det er heimsynsbøten. Ta er det under, ta er det vreka av gode, lykka som Israel, ta er det for til utlegg, ta blir det trealer tjassen og futjentun. Hvis det ikke passer på at det så kommer det til å være trealer til at det er futjentun. Bleka ut av gode og trakka ut til å være hælen ikke høtte. Passer på at det vakne. Spol det få det salt, ikke humor. Som egnar ut i skåpen, fastlæreren til Satan stod og lærte. Ongar respekt, anstikt, total anstikt fyrir tikkum. Test tikkum saman i anlitt nun. Fyrir les tikra bøybel. Hatt bøybelen. Det er det altså, om du tar ikke dama da, og jeg klarer ikke alle, du klarer vel at du vil ikke. Det du er saltleser. Du gjør det av høylen hoa ut i alt annet, og det skal genga, men at megna lesa bøyblen og skilja henne, nei, du gjør opp på en av vei. Jeg så elsker det slett. Han som ikke elsker Guds ord, han som ikke elsker Guds ord, han elsker heldig god. Så tett sammen. Hva smør det minne? Amen.
ta Jesus tåsar smela ved og brøya ved, ta han så sier, genge tid inn i mitt trånga postri, til jeg vutter postri, og brøyre vevren for løy til undergangs, og mångt av vere som geng innom te. Til jeg trångter postri, og mjøver vevren som løy til lufs, og fat av vere som finner han. Han byr okken geng ta trånga postri, og geng at han mjøa vegin som fører til lufs. Og han sier så sjálv han vera Dittnar og Johannes, og han veveren, og etter trångt postur. Og det som fører til lufs. Til sjående veveren så videre geng, og ta brøya postur og brøya veveren til det stender i teksten til det som løy til undergangs. Og så stender han såkalt av pastorer oppi og samlige i skåpen og sier til at smale vever var gamla testamentet, og brøye vever egentlig Nya testament. Hva dette? At det Satan. At det antikrists ante som koppar øtlen å. At det djevel enda fastlærer. Og at det som du finner for glatt vekk med pinsaner, for glatt vekk. Det skal bare være noe vel uiletten, og vi retta glimten og retta smulen, du veist. Og heva oppbakning av følelsen til du så vel domtur. Men så det dundrand falsklære. Det stemmer sammen, amen. 17 Peter 2 fra 16 til 22. Hesur kjeldur utan vatn. Skudj som vera rikin vi an harvegri. Til hverja myskurs dise gømt æver. Kjeldur utan vatn. Det skulle ellers være kjeldur, men her kommer ikke vatn. Skudj som er rikin vi en harvegg, her kommer ikke vatn skudj og heldur. Og i sin sammenhengen. Til hverja myskurs disi gømt æver. Det evige plass, som nu verur myskurs disi æver til cellenar i helvete. Til at tøyder tala mykjel, uppblasande fafongdar år, liffrande år apropos, mykjel uppblasande fafongdar år, lokka tøyr, og jøgnum gyrndir kjøtsins, jøgnum mykje teimaløyse, tar stand og lokka. Tøyr som røynt at du komst undan tøym som liv i vittlo, lokka til som akkurat er sloppen undan tøym som liv i vittlo, utan at det sama. Ikke så nekk på en VM, men det er ført han vin. Det er ikke sånn at jeg vil, ok, nå er det kommet på jorda, sånn at jeg lett nå livet rundt og livet etskilt. Det vil ikke livet etskilt fra tog. Medan tar lovat om en fralse, det tar sjálfur tænarne til spittling. Tar lovat om en særlig fralse, men tar sjálfur tænarne til spittling, men det er krekvador. Tui av hverjun og mever vir ivervunnen, av en sama vir han førdur i traldum. Vir du ivermann av, vir du sikra av øynum tingje, så vir du førdur i traldum. Tui at etter at var komist undan, dolkingun heimsins, til hess som har komist undan, og hess er som blivne vittløyarer, hvis tar var kommet undan. Tui at etter at var komist undan dolkingun heimsins, jøgnum kunnleikan til Herrans og Frelsarans Jesu Krist, tar vera atturfløkter herui, og ivervunner, in søytni enden vera verre til å ta med den byrjanen. Apropos å være kastet over ut som man blir saltleiser og trakkar under manna føtter, søytni enden vera verre. Saltlest, salt, og vera òsne verre, det var blekk ut til tøy, det var blekk ut av gøtene, det var trakka under. Nyttulest, kraftarlest, ikke kraft ut der. Her vi salt ut i kunnskjolvån, var det da? Så stendet det at det har vært bedre fyrir tøyr ikke at haft kjent ved rattvises, enn etter at det har kjent han, til babsar, etter at det har kjent han,
er venda fra hinn heilige boi tøym var finnes. Hva er det heilige boi? Tryggvin. Det er ikke halda sabbaten og klart tvatl, humbug. Det er tryggvin som hold at fylgje herren, elskar han, heva han som den god. Men så venda det fra tog. Og han sier at det er bedre at ångat at du kjent han. Det vil si at du får en verre døm enn det som ångat har kjent. Det er to som har kjent, men som blir saltleser og dragnar og ført utdattet til det gamla løyve. Det er verre enn til dem som ångat har byrja av. Du måste ta det alvorlig an. Og venda anutjon, venda daglig. Vers 22. Du at til hent høymon samsværen til sanna åretak, hundurin vendur til egnu spudjusun atur, og sigvin som var tvien til sånna veltan i mauren. Jeg tar seg om til genga som skrapetjallingar. Alt at det ikke var skuinande røyn, er så ikke skitten av det. Han sast alla stedene. Hver man sikker på det. Det er at de kunne sita og i mitt og torra heilig. De sita og i mio torra godleiso og syntja godleisera sang. Og ta skoiner glei og fragt at det er anlid i ivret her. Nastan meira enn tjata om godleiso. Og tid halda de oppe. Det er saltleis og frafallende skommer. Jeg har 2 år sier jeg til kom til vent om. Amen. Salmur 8. Signaver er tannmævur som gongur ikkje ui røye tørra av godeliu. Etla stendur av syndara vegi. Etla situr ui sæti hinna hailiu. Jeg til å si hinna hailiu på en Johannes, så kom jeg i tankar om Salm 8. Hendan signa av mannen som ikkje situr ui sæti tørra hailiu. Arm i arm og synger godleisa sanger og fagnar til nødjo arnon. Men hans har fragt i kvarjon. Lov herrans. Sitt her ved dolamannen og feremannen. Fragten til øyne for en godlig menneske til lov herrans. Og så vender det til bøyna veien til, ja, men det her 613 lover til fotler og satans spotte. Da man snakker om 613 lovene, så det alt som Levita-presten måtte gjøre ansetter. Da i Guds ord tåser om lovene, så snakker det ikke om det. Det snakker om det tøtje bøyene, lovene av Sinai. Som Hebreerbrevet 28 eller 8 sier, og Esekiel og Jeremia sier det også. Da profeterer om det nødja sottmalen, som Gud vil gjøre. At han vil skriva sina lov av hjertetaller av kjøtet. Til at han vil reise folk opp som hever hans lov og i sine hjärsta til elskar god av fruen hjärsta. Til vil ære han. Kvoi tog til leiskjøpt, til endurkjøpt, til leiskjøpt, vi så blåe. Av nøye, vi trygg. Nu jeg Guds baden, hvordan vil god skal liva? Ikke synda. Hva er synd? Til brot av Guds lov. Og så vil ikke brøda Guds lov. Jeg vil elska god. At det hongar alt sammen. Ikke for her vi har blivet frelstur, men til at de frelstur. Sørst du? Disse falslærerne, disse djeveren til satans falslærerne, det som utom alt, tar koppa til en høtte. Tar gjerra Guds folk forvirra. Sannløsene rettliga grøyer og einfalder. Men han ser fragt lov herrans, og i hans lov han grundar det og nått. Når last du Bibelen sørst, når du åpner henne, ligger hun framme, Møylen ligger av båren her. Ligger vanligvis åpen, men nå har jeg akkurat tidligere, nå har jeg lagt den i rett, det ligger hun sammen, men hun ligger alltid åpen, og jeg skriver av stovebåren. Og jeg sitter
og leser jo blæje og slår ting opp og sånt. Og han skal være lykka som et tre, planta vi løkene av vøtnen, som ber fram sin avvøkst til tøysyna. Hans leiv øysten skal ikke fallna, og hvert som helst han gjør skal framgenga. Hinner av godelige er ikke så, men er en så dumpan som vinteren rekker bostur. Tøy skulle hinner av godelige ikke standast i daumenon, hinner av godelige skulle ikke standast. Det skulle falla. Det skulle ikke standast i daumenon. Edla syndarar i samkommet hinna rattviso. Er det noe som øyde så? Samkommet hinna rattviso. Hva er det? Jeg vet ikke hva det finnes det for det. Lett å konsulta samkommet hinna rattviso. Lett å konsulta til å taka form. Det Herren kjenner vedtare rattviso, men vever hinna av godliu skal tøynast. La meg lesa natur. Signaur han mever som gongur ikkje ui røyter av godliu. Edla stendur av sindar av vegi. Edla sider i sæti hinna hailiu. Men hans fragt i lov herrans, og i hans lov han grundar dævnått. Og han skal være lykka som et tre, planta vi løkene av vøtnun, som ber fram avvekst trun til tøysyna. Hans leiv øysten skal ikkje fallna, og hvert som helst han gjer skal framgenga. Innra av godlig er ikkje så, men er en så dumpan som vinteren rekker bostur. Tøyskulder av godlig ikkje standast i daumenon, edla syndarar i samkom og hinna rattviso. Til at Herren kjenner vedtare rattviso, men vever hinna av godlig skal tøynast. Hebreabrev 8:20. Det hesen er sattmalen som jeg vil gjøre ved Israels hus etter tørdejanar, sier Herren. Jeg vil letja mine lauer inn i hoa tørra. Og skriva til her ui hjørstu tørra. Og jeg vil være tøymnen god, og tar skulle være for mer utfalk. Halleluja. Jeremia 31:31. Så tar det koma, sier Herren, at jeg vil gjøre en nudjan sattmala, a new covenant, nudjan sattmala. Han profeterar her om Nudja testamentet. En nudjan sattmala ved Israels hus og ved Judahus. Ikke samsvarende ved sattmalan som vi gjørte vi tar fedrar og til det som vi tok ut av hånd er for at det tar ut ur Egyptalandet. Det er Moselov. Han sattmalan, Hva en sattmala moin tar bruto, hevast det vært ham en ekta med, sier Herren. Men hesen skal være sattmalen som jeg vil gjøre av Israels hus, etter tar det ene, sier Herren. Jeg vil letja moina lov. Det er den samme loven. Moina lov. Og jeg tar innvortesparster og skriver henne og jeg tar hjørstu, ikke langt av støyntalver, at halta, liv opp til, men han vil kjeipa okkur, nå okkur, gjer okkur til sånne bøtene av nøye, vaska akkurat sin borste vi er så blaue, og så letja sånne lau i akkurat hjertet av kjøttet. Og gjer okkur sin and og gjer okkur for å halda launa. Ikke til at vi atlet, jo, vi met okkur sjálv etter lauen om vi livet sindet litt, sjálvande. Og her leie, og her drar vi hår, eller her drar vi hår inn i uimer, eller nu har vi ikke Herren som er god. Nu har vi æra godar omframt Herren. Det er mekt ut fra tog. Og skriva henne og tar hjørstu. Og jeg vil være tar god, og tar skulle være folkmot. Esekiel skriver så det samme omstående. Esekiel 36. Fra vers 25.
Ta ville sletta rønt vatten og patikon og til skulle være røyner. Fra öllum tykkara grafskitten løyka, og fra öllum tykkara avgotun ville røynsa tikkun. Og et nytt hjärsta øysne ville djeva tikkun, og en nudjan anda ville leggja innan ui tikkun. Og jeg vil taka bort det støynuta hjärsta ut ur kjøtet tikkara, og jeg vil djeva tikkun et hjärsta av kjøtet. Endur nudja hjärsta, hversun andu, hette parster av nudja sottmalan. Og jeg vil leggja mun ande innan ui tikkun, og elva tikkun genga ui munnen avsettingun, og til skulle halda munnar daumar og gjerra tøyr. Hatt øysne parster av det sama. Det som god for å gjøre. Som han hever nu gjørst fyrst i okkon. Han byrja i Israel, så herdist Israel, og så kom evangeliet til okkon, og så tar det færre rundt alle høytingene her av Horst, så kommer det attur, og til her vi standa nu. Og til Østen tog vi sutja frafattelig mitt til okkon. Alle som rundt om okkon, men du pysja på det fra. Du kan være en vis brormodj, og hava olje og lampene og brenna. Det du det. God sikten til tess. Amen.